Lunda der? Ja, der. Eller tror Lunda, Lunda sitter her. Lunda der, han har jo sjefsplass, det er det. Så er det eventuelt den tredje trener, da. Vi har mitt eget. Da tar jeg den der, for da har jeg stol. Vi gjemmer deg der. Den stolen der må vi gjøre, så at du... Jeg kan love deg, det er greit at han kommer til å sitte, kommer til å sitte her og bare. Jeg kommer til å være så ensom vi bare. Ja, jeg skal jo ikke ned på kontoret mitt, nei. Så må fikse det hele greia mi, da. Ja, det skal gjøre... Du trenger ikke noe, men vi må fikse en sånn. Ja, det var skru. Nå begynner vi å skru på det pøsen. Vi må telle opp hvor mange vi blir i forhold til øvelser og sånt, for det kan ha vært litt for ambisjøst på noen av øvelsene. Vi er ikke sikkert vi har nok folk til å spille på den måten og så mange baner og sånt. Nå bare telle opp. Ja, altså, vi må da vite da, hvor mye kan det Bjørn gjøre. For eksempel, han skal kanskje ikke få ut på en spilløvelse helt tatt. Tangvik. Kaffe? Vatten eller kaffe? Det er vatten, ja. Det er kaffe. Jeg har ikke begynt å drikke. Nei, det har du fortsatt ikke. Nå har jeg gitt vatten. Ok. Ja. Det er bra. Ja. Herlig. Morgen! Vi må ha en telefonliste med deg. Ja, det hadde jeg sett det. Vi får alle... Alle spillerne og... Ja, altså, alle relevante. Yes. Rytt på PC-en. Ligger alt. Fikk vi hjelp sist da. Vi åpner. Tune, da blir det tunn TV også. Det tar vekk. Det er greier å koble den på selv. Jeg tror ikke jeg kommer til å stelle tilbake med å skru på TV-en. Men jeg kommer til å overlate alt til deg når jeg ikke får det til. Du har jo fått til kjønner selv. Den var også. Nei. Da har du ladd kablene, han ligger i den andre asken der. Det er jo fullstendig ubrukelig på PC. Ok, du snakker jo med Nils nå, og bryr seg liksom, og så ser han prøve å holde deg til før og etter treningen, siden han ikke kom med til treningen, så jeg sier til. Men Nils tok jo etter dere i kameraet, og de er så bra. Og så var dere med. Barnkom fra hennes side, altså. Ja. Keeper, motsatt, rett ut. Ja. Og så var det jo sånn at det var tre ganger på rad, da. Det er Mustig. Ja. Som fort flyttet seg, sånn. Ja. 15 meter fremme, ja. Ut på sitt kant, ikke sant? Og så barn. Så var det to ganger, gikk bra tredje ganger, så var det sånn. Ja, men i alle dager, da, sa Nils, du må jo gjøre det, da! Ja, så sier det Mustig. Jeg måtte jo få hvile, altså. Nei, gjør det. Og så sa han ingenting. Så satt jeg på benken og kikket på, så kom jeg klart ikke å holde seg. Det er jo Nils igjen, da klarte jeg ikke å holde seg. Nei, ikke lille. Kommer gående mot benken, så sa han, går det ikke å trene ut? Og så gikk jeg videre. Og så sa han, går det ikke å trene? Det var det sånn. Ikke lille. Ikke lille. Ikke lille. Nei, nei. Faen, det er ikke lille. Går det ikke å trene ut? Og så bare gikk jeg videre. Og var så fornøyd med det. Du skulle dra med Greg klokka tre, og jeg skulle møte TV2 der i 4-tida. Så da må han i hvert fall ha kommet meg inn, parkert bilen og... finne ut hvilken vei jeg skal gå for å komme ned på gata, altså. Orker du lage, hvis du skal kjøre denne zigzag-veien som du kjørte sist, klarer du å lage til en kart? Eller sånn bare enkelt ark som herfra? Og da er jeg sikker på den veien du kjørte, for det var litt oppe i ditt byggefelt, tror jeg. Den er jo fin. Den er fin, ja. Den har den liggen i bilen, så jeg tror jeg har den. Det var hjemmesnekret ja, den, kart, ja. Når du skjønner. Ja, men det var en... Det er jo avstanden her da, som kanskje blir... Poenget er at du holder hele tiden ja. Storveien. Ja. Altså, du skal ingen plasser. Nei. Det er den der som kan være litt kinky. Ja. Det er den som bekker ned. Ja, det husker jeg. Ja, riktig. Du bodde rett over sånt, sånn. Ja, ja. Så da til meg nå, så kjører du rett igjen. Ja, det er akkurat. Ja, det husker jeg. Du tar det litt til høyre her. Ja, ja. Og så rett ned til venstre. Ja, ja. Mellom der. Ja, det er en viss... Jeg tror det skal ja. Være. Ja, nei, det er bare for å lære det en eller to ganger. Næren blir veldig. Finnet etter hvert. Det er en kart som jeg bruker, og det er tenkt om vann. Og da forstår det. Og da forstår han Kjetil. Ja, da skal vi... Hvis du har tegnet til meg, så har jeg ikke forstått det, for jeg... Hvor er det nå? Hvor er det? Jeg stod på høyskolen og så ned. Jeg måtte jo være på høyskolen og så ned. Neida. Opp der, ikke sant? Da var stolpen bak her, så jeg må passe meg litt på, tror jeg. Det er nok fartstumpa, i hvert fall. Spennende dette, om det er rett. Det var en
så lang den veien ned her da. Inge Stål ble fin, vet du. Det er ikke blåst vekk her da. En orkan var her. Nei. Har du pennen da? Sånn. Ja da. Det gjør det. Det svinner vel noen spillere nå, men vi må få noe inn også. Ja, han er vel i Italien nå. Men du er best sett smyggen, altså så stekken på tvert fall. Bare ikke myggen blir ikke mer jakken, så... Myggen kan gå til å gjøre det. Mange områder i denne byen er ikke kjent til, men det er ikke noen kjent til. Ja. Ja, det var den jeg kjørte nå. Han hadde tegnet han opp til meg da, det var komplisert. Så det var liksom en rute fra solsiden det leken hadde? Ja, opp i lia der. Ja. Det er enkel greie med fotball, det er ofte små vaginer som skiller om du står på toppen eller om du vinner eller tar med en kamp. Det er suksess andre ganger også. Jeg har kjent litt på begge deler, det tror jeg er en bra erfaring å ha med seg. Det var ikke mer. Ja, styrer vi noe av dere? Ja, det var litt så... Andre ting om å holde på mat, altså det, som ikke er så viktig. Emil er jo i Italia. Bekke er jo fortsatt litt usikre på Kjetil. Ja. Vebjørn er nærmer seg Arve. Mhm. Og så har vi jo Ava, som er usikker Arve i forhold til lyskene. Var ikke det? Nei, knæret. Ja. Så der innsiden var det til å ta de første øktene til å kutte 6 dager med kunstighet. Mm. Altså er jeg usikkert når det kommer. Pavle blir jo i Sverige. Pavle kommer til å plukke 28. i andre. Og da er han... Hos oss. Hos oss, og da er han mer eller mindre på felt, men kanskje ikke helt med laget. Men... Du har kontroll på han. Kontroll på han. Kan få en måned med oppkjøringen da? Vi kan på det... Ja, da drar det på litt, men også i Marbella så tar vi forhåpentligvis å gjøre ganske mye fotball. Ja, det er jo ikke, så drar jeg meg. Ja. Hvis Adam er med da, og Karlo er med, så er det, da er det 15. Hvis det ikke kommer noen nye da, det får vi håpe. Det er ikke spennende. Ja. Hvis vi får med dem til Spania, så er vi 15. Vebjørn er fortsatt for tidlig. Da er vi 15, og så får vi håpe at vi kan få inn noen av spillerne som vi holder på med. Ja. Vi kan kanskje komme opp i 17. Da, hvis du har med 4-5 unge gutter, så er det 22 utespillere da. Men ja, da regner vi ikke med Stefan? Nei, sannsynligvis ikke. Ja. Nei, vi skal jo ha inn en, hvis vi selger både Kamerhansen, Sverd og Bekke, så må vi ha inn en kantspiller. Ja, men det er ikke sikkert vi får gjort det i morgen. Nei da, men vi ser jo at det er to stoppere også, en midtbanespiller. Så vi skal få inn noen gode spillere her også. Det skjer. Jeg er ikke bekymret for det, men jeg er litt, litt få til å blå da. Hadde jo håpet at det skulle vært. Det er en 13-18. Og det er jo et varsko til oss. Vi er få spillere som kan begynne å trene av. Så det blir noen brutale vurderinger fremover tid her. Det er klart når en tredjedel av stallen ikke kan trene etter 6 uker ferie, eller ikke ferie, avbrekt da, så er det, ja, noen er jo forståelig, men det er et varsko. Vi må kunne ha opp mot 20 mann tilgjengelig til enhver tid, altså. Vi ser jo etter spillere som er trenbare. Mm. Som tåler å trene, som er i rett alder. Mm. Som er han som kan være på 50 år, da. Det er det vi trenger. Mm. Skal søke å ha gode spillere. Men må tåle å trene. Det er jævla viktig at vi gjelder oss i støtteapparat, selvfølgelig. Potensialet er skyhøyt, men det er det som skjer hver dag på feltet. Vi pusher hverandre, altså. Det er en sulten gjeng ut på der.
Ja, vi må gå foran. Vi må faen oss sette standard. Det er, hvis vi skal forvente at det er... Vi må sette standard. Det er bra. Det er ikke vanskelig. Det er ikke vanskelig, men vi vet hva som foregår. Og så være med og er åpen for alle diskusjoner, uansett hva det skal være. Og så blir vi enige, og så står vi for det alle mann. Det er jævlig viktig, altså. Jeg tror vi får en gruppe nå som gledes til å komme på trening neste dag og er sultne, og så skal vi få dratt det fripa ganske fort oppover, altså. Og vi har en fantastisk serieåpning. Kunne ikke blitt bedre. Gode grupper borte. Og da er jeg i gang med å... Jeg tror ikke du skal prøve på disse noen andre med PC, data, noe som helst. For du har klart nok fått på PC-en din. Fire, da skal vi faen meg stå her som haukerhauka. Vi skal inn i garderoben nå, klokka fire. Se på vekka. Oi, samme jeg skal feire. Så går vi over. Skal vi gjøre det? Ja, det kommer til å være samme med oss. Hva skjer? Jeg tar det et valg negativ. Hadde det snøtt sånn som det her når vi begynte å trene, så hadde det stoppet, tenker jeg. På lørdag hvis det kom med det snøtt. Han høres ut som arme, Rekka. Nei, slutt! Stoppe treninga! Slutt! Han tar på ski, da. Herregud. Han sorterer ut da, men... Jo. Det gjør han. Du løper! Selv da, liksom boykottet media, så var det sånn. Ja. Rekka løper etter deg. Ja, gjør det! Hei! Ring opp på PC. Ja. Han, hvor er dere igjen? Du må spille med dem. Du var jævlig god på det spillet, Rekka. Du må bruke det. Du må liksom bare ta det skli over, og så ferdig med det. Og så var det egentlig mest mulig svaret, uten at det kan bli noe bråk ut. Jeg begynner. Kjedde Rekka hans media-skole. Ja, men rett ut, eller? En live på Facebook, eller? Nei, live. Sånn skal det gjøres. På, da. Du burde aldri gjøre det. Jeg passer jo. Er det bra? Passer jo. Ja. Nei, kjenne! Sangstjerna vår. Jeg sa jo til deg, beste prestasjonen på den kvelden. Var det så? Var det så kjedelig? Nei, jeg synes det var bra. Resten, ja, det var jo selvfølgeligheter, men sånn sett. Men opptreden din, det var klasse. Det var en overraskende... Ja, det var litt utmaning. Ja. Men jeg har ikke gjort noe sånt før. Nei, men det var ikke full sal da. Det var bare 100 stykker. Men det var... Men det var nesten verre, altså. Ja, det kan hende. Det blir nesten liksom... Ja, ja. Nei, jeg synes det var bra, jeg. Skal vi trene? Jeg har trent to, jeg. Få ganger? Enn du? Kom igjen, hva er det du trenger? Nei. Skal jeg tenke til å trene? Hva skal du da? Skal du på Mølla, sikkert? Faen, de kameraer og allting. Mølla? Si at du skal springe inn til å lande. Faktisk. 4 minutter, jeg. Hei, hei! Hei, hei! Hallo! Hei. Ja, fint lokale, da. Hei, Kjetil. Tommy. Hei, Kjetil. Hei. Akkurat, ja. Vi har jo giret oss opp og vært litt sånn... Nå kommer Kjetil og André Rekdal i Rotsek-studio og greier. Og så blir det en litt sånn annen start på dagen, hva vi har sett for oss. Og dagen blir veldig preget av det. Hva er ditt forhold til Nils Arne Eggen? Ja, det har vært veldig bra. Han sa jo det at han kjente meg fra jeg var 13 år, så det kan jo hende at han hadde fått tak i meg da. I dag er det sorg som preger trappa på Lerkendal. Utover dagen har folk strømmet til statuen av trenerlegenden for å legge ned blomster og tenne lys. Selv om han er bort, lever minnene, og hans trenerfilosofi setter fortsatt preg på mange en fotballbane rundt omkring i landet. Svoldmark kan sikre seg som har denne historien og har vilje selvfølgelig savnet. Jeg hadde jo tenkt å besøke et eller annet hjem til frukt og prate et fotball. Jeg synes han er en veldig hyggelig og fascinerende person som har hele spektret. Og direkte og ærlig, så jeg liker den personligheten. Kjernen har hatt en minnemarkering på Lerkendal i kveld, og kollega Johannes Børstad var det mange som kom inn. Jeg lurer på sånn i jojo-test for eksempel, så klarer jeg å presse meg selv om jeg er her. Men det har jeg et ototak. Du har et ototak som du har her i dag. Altså bare til å presse det opp. Så det vi gjør når vi kjører, jeg vet at motoren øker jo linjært med farten. Ja. Helt til et maks motor. Ja. Og da forlater jeg oss selv om vi øker farten. Ja, okay. Det er liksom der vi... Det er ditt ønske jeg i dag. Ototaket mitt vil bli værende selv om jeg klarer å springe mer. Ja, ja, ja. Det er en annen egenskap. Den er greia. Ja? Det har blitt faen meg et helvete. Enkelt og greit.
Yes. Yes, det bare å si yes her, for å si det sånn. Det yes her. Hva det, en bokser eller? Gir jævlig. Ja, bokser. Pestflekk nå. Liten pestflekk på tilbenn her, ja. Så skal du bare stå helt til stille. Puste rolig og ikke snakke. Starting your in-body test. Do not talk or move during the test. Jeg vet ikke, med mye muskelmasse, og 200 fettprosent. Men du har jo sikkert tatt masse bilder i speil og sånt, så det kan du bare gå tilbake i albumet ditt og se. Oi. Oi! Altså her ser vi typisk kondisjonstallet som er maksimalt oksygenopptak, milliliter per kilo kroppsvekt per minutt. Så ser vi hvor mange liter luft han puster i minuttet. Jeg puster nå 90 liter nesten, sant? For å ta opp det her rotopptaket. Så har vi her forholdet mellom oksygen og CO2. Det sier noe om hvor mye melkesyre har den i musklene egentlig. Det er det viktigste tallene vi ser på. Så har vi pustefrekvens, som vi ønsker at skal være over 50 når vi nærmer oss maksen. Opp på foten, strålende! Ja, hold deg fast! Rolle! Du får en ny en, tror jeg. Fy faen, tror jeg, da. Nei, det er jo plutselig vært det lange streng. Det er lange streng. Jeg kan selge seg. Litt sånn løve, firfotan. Nei, skulle jeg ha tatt det på firfotan, det. Det selger jeg i pussekattdrakt. Ole, jeg må jævlig bæsj. Held på å spyr? Ja. Ok, bare ta et ja. Da hun skulle ha tatt ny fettprosent-test nå. Det går bra med. Ja, det er så dårlig. Tatt deg ut da. Pusen fra sin sak, jeg. Har jeg hånden? Det er jo stykker igjen da. Ja, men det skjønner før som vi gjør det igjen. Ta meg en ting her. God dag, ja. Ha det bra. Hallo. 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 Hei, hei. Skal litt. Dette, ja, hei, hei. Ikke greit? Jo. Ja. Hva er det? Dere kom for sent sirkuset. Du skal ha litt rød i ansiktet, så sånn at dette hadde gikk klart også. Hvis dere skal på to, så ikke bruk det rett frem. Den der? Ja. Vi starter på to. Hva er det? Ja. Hva var det? Ole Sæter. Hva er det? Bra innstilling, da. Løper til å spyr. Ja, bra. Eller? Ja. Det er to sider av en sak. Ja. Velger å se den positive. Ja, ja. Det, du er positiv og innstiller spørsmålet. Skal jeg det? Nei, det ser bra ut. Ja. Litt varierende, men sånn da. Det er vel alltid. Ja, 50%. Og sånn så er det en forrige selskap på morgenen, da. Det gjør det. Blir ikke alene, da. Ja, men de trenger ikke målfett på senter, for jeg har en viss peiling på hvor den ligger, og den ligger alt for langt unna 10 i alle fall. Ja, det er faktisk ingen dum idé. Hvor som vi har kraft igjen til treningene etterpå. Det er helt, helt nedbrutt. 80, 80 under. 8, 8.
sånn som det blir. Vi gleder oss veldig. Vi har ekstremt tro på at det er mer å hente ut av dere enn det har vært de siste årene. Det får vi ta fatt på i dag. Jeg håper at dere vil lære å kjenne meg som en åpen, ærlig og tydelig fyr. Som er fair, men tøff. Det er utgangspunktet mitt. Og at alle skal bli sett og fulgt opp så godt det som mulig å la seg gjøre. Før vi begynner, så vil jeg bare si en ting, så dere må huske på alle sammen. Min oppgave er å få hver og en av dere til å bli bedre. Og det, uansett om det føler dere provosert, eller kanskje alle av og til litt urettferdig behandlet, eller fått kanskje ris mer enn ros, så er det min oppgave å prøve å finne en måte som gjør at alle dere blir bedre. Så husk det jeg sier nå. Og skulle det være noe som er vanskelig eller ubehagelig, så kom. Min dør er alltid åpen, døgnet rundt. Jeg gjerne prater i timesvis til vi finner en måte å komme oss videre på. Det er jævla viktig for meg, at alle forstår det. Jeg er ikke ute etter å ta noen, eller ødelegge noen, eller bryte ned noen. Jeg er ute etter å bygge opp. At hver og en kommer på det nivået som de har lyst til å være på, men det kreves et godt samarbeid og tillit til hverandre. Så når jeg får en tilbakemelding, så er det en grunn til det. Hva slags ambisjoner skal vi ha? Seriegull. Ja, det er fint. Det betyr å få konsekvenser for hvordan vi jobber. Hver dag. Hver eneste dag har en betydning. Vi klarer ikke å nå de ambisjonene uten at vi er en gjeng her som henger sammen og unner hverandre både suksess og hjelper hverandre når noen sliter. Vi må være en enhet. Alt som blir sagt her inne, blir her inne. Lekkasje, det er no-go. Og vi kan fighte her inne og være uvenner, men når vi går ut av døra, så er vi tilbake på scratch og kompiser igjen. Det er lov. Og det er jævla viktig å huske på. Jeg skal ikke noe lekkasje ut herfra av ting som blir sagt. Det må vi forholde oss til. Vi legger ut ganske mye informasjon i høddel. Hugg det, lær det. Det er masse læring der. Vi kan starte diskusjoner når vi har sett video. Det kan være tilbakemeldinger på rolle. Det kan være veldig mye. Gå inn der og få med den informasjonen, og det blir gjort stikkprøve. Vi skal bygge og legge frem og utvikle en sterk identitet. Vi skal jobbe med spillestil, prinsippene i den. Det skal være veldig tydelig hvordan vi skal angripe, veldig tydelig hvordan vi skal forsvare oss. Og det blir veldig tydelig hvilke oppgaver du har i hver din rolle som du skal spille. Hva skal du levere? Hva skal du jage? Hva skal du utvikle på? Det blir ganske tydelig synliggjort. Her er litt om posisjoneringen. Det er jo ingen fasit selvfølgelig, men dette er et utgangspunkt da. Den ligger i høyden, gå inn og se på det. Se gjennom, så skal vi gå litt mer i detalj på det her etter hvert. Men den ligger der, gå inn og se på hva som forventes i din rolle. Ja, og så er det viktig også kanskje studere rollene rundt det. Så du vet hva sidemannen din skal gjøre, hva slags oppgave han har, så at vi får hekta på flere og flere. Til slutt så har du en enhet som står der fjellstøtt. En kamp i fjor. Nå er dere spilt til 3-4-3. Vi har tatt ut litt bilder derfra, og litt ting som ikke er så bra, og noe som er bra. Skal vi prøve å forklare litt kort hva vi prøver å endre. Jeg tror vi kjenner igjen problemene, og vi vet jo at det har vært et problem. Jeg tror vi gleder oss til å få jobbe med. For det, vi kjente jo litt på det i fjor også. Jeg så noe da, for når dere spilte mot Bodø i fjor, som var det beste laget, at de er ikke bedre fotballspillere enn oss, men de er et lag. Og hvis vi får til å bli et lag, så er det jo sky's the limit. Da bare en ting til før vi avslutter. Vi prater kun om i dag, i morgen og fremover. Jeg orker ikke høre om at sånn var det før og sånn var det før. Glem drit i det. Kun det vi holder på med og fremover. Det har vært så mange, for det blir sånn alibi og unnskyldningsgreier, jeg orker ikke det. Snakk ikke om noe, vi kan gjerne bruke her inne til å sammenligne for å se på ting, det er greit. Men utad, så snakker vi kun om i dag, i morgen og fremover. Konsekvent, ingenting annet. Om oss selv. Og ja, selvfølgelig. Jeg tror det er mange som sitter og lurer på hvordan dette her skal gå, det er fint det. Dette kommer til å gå jævlig bra. Vi kommer til å bli skikkelig gode, og vi må legge ned den jobben hver steikende dag for å komme oss dit. Den mentaliteten må vi ha. Altså, vi må ha det gøy.
Jeg kommer til å le mer enn jeg tror. Mye mer. Det er ikke så alvorsprøttinga som jeg tror, gutta. Og ha glimt i øyet. Da er jo tidlig ferdig. Da er det vel... Prepp etter hvert, da. Prepp. Vi kan, hvis vi er klar, så bør vi ut den. Ja, så vidt så sitter jeg og venter. Ok! Kjør! Fritt spill! Fritt spill! Vent her, vi må brente! Mikkel, ta med deg ballen ut derfra på andre siden. Det blir sant når vi vinner ballen, sånn. Ballen må ta det. Selv om ballen er der, så vi synes da... Skåre mål! Det er det viktigste, men det å ha i bakhøy omstillingen, så vi så litt på videoen i sted. Det var en del tilfeller som var bra, og en del tilfeller som ikke var bra. Utplass, angrip rommet, så får du ball foran deg. Du kan ikke stå og ha de beina. Bra gjennomgivning av svart. Bra forsøk på kontering. Må du komme inn, du kan spille på kroppen din, og så er du ledig. Eller så må du spille rundt den. Jeg har laget et problem på den rekken, så må du ta valg. Vi er ferdig med 60 meter, så vi er på 20 igjen. Godt nytt år. Dette kjente det å skjønnes i to uker. Ja, det er leggene mine.